Dette er en norsk semitrailer på tur sørover langs tyske motorveier. Langtransport med store biler er i dag en vanlig måte å frakte varer på verden over. En ny transportform er skapt, og en ny type sjåfører. La oss følge en slik langtransport de 280 milene fra Trondheim til Milano for å få et inntrykk av hvordan en slik tur arter seg midtvinters. Vi har valgt en moderne transportenhet, en semitrailer som består av trekkvogn pluss et sterkt forvokst påhengt kjøleskap, traileren. Skapet har eget kjøleaggregat, er 11 meter langt, og hele kjøretøyet måler 14,5 meter. Tilfellet ville at lasten skal være 13 tonn norsk ost som skal eksporteres til Italia, og turen starter med innlasting ved meierienes salgssentral i Trondheim. De to sjåførene Gunnar Stokke, som eier bilen, og Roar Pedersen, er begge med på stuingen for å passe på at ostekassene ligger støtt og gir riktig vektfordeling. Det siste ikke minst viktig når de om lag 27 tonnene som bil pluss gods til sammen utgjør, skal begynne å rulle langs veiene. Etter at tollklarering og alle papirer er ordnet, veksler vi noen ord med Gunnar Stokke før start. Regner dere med å få vær- og føreproblemer nedover? Nei, det gjør vi ikke, men slik som været ligger an i dag, så må vi da by oss på det verste, men vi er jo godt skodd, så det skal helt sikkert la seg gjøre å komme helskinnet frem igjen. Hvor lang tid regner man vanligvis på en sånn tur? Ja, vi regner med en 4-5 dager. Og hvor lang kjørestrekning er det? Det blir ca. 200 mil kjøring når ferga tråkker ifra. Kjører dere vanlig kontortid, eller kjører dere lengre tid? Nå kontortid blir det ikke snakk om, nei. Med 2 mann så kjører vi så kontinuerlig som mulig, på grunn av at vi er avhengig av fergetider og grensepasseringer. Og kjører altså da nær sagt dag og natt? Vi kjører da dag og natt, ja. Så er den lange ferden begynt. 13 tonn ost er behørig tollplombert og på vei til Oslo i første omgang. Viktig på denne strekningen er det å beregne tiden slik at den kommer med ferja til Kiel. 10-12 timers kjøring er det normale på denne delen av løypa, og dermed kan den starte sent på dagen og enda ha god tid til ferjeavgang 1:30 neste dag. Værgudene er vennligsinnet ved starten. Kaldt, klart vintervær uten problemer av noen art. At brua ved Støren brekker veien på begge sider, er heller ikke noe å snakke om egentlig. Det er bare ett av mange eksempler på at norske veier rett og slett ikke er bygd med tanke på den trafikken som i dag går på dem. Like overfor Støren kommer derimot en jernbaneundergang som kan være problematisk. Traileren har en høyde på nær 3,5 meter, og veien skal være godt nedbrøytet for å gi klaring. At traileren her også må sno seg som en orm for å komme gjennom, blir en ren beregnings- og rutinesak. Verste nåløye mot Oslo er undergangen ved Engan. Stokke sier rett ut at det er den trailereiere må bygge bilene etter, med de fordyrelser det naturligvis medfører. Men selv om alle hensyn er tatt på den måten, hender det de må spa seg spor for i det hele tatt å komme under her når snødekket blir for tjukt. Denne gang er det lite snø, og det holder med lusefart og litt ekstra påpasselighet. Så bærer det oppover mot Dovre, og også Drivdalen er bare godvær og velvilje denne gangen tilfeldigvis.
Den eneste overraskelsen at det blitt mildere her oppe, og det gjør kjettingpålegging nødvendig i en av stigningene. Også det rutine, en detalj som stadig hører med når en kjører langt og passerer flere fjelloverganger underveis. Dovre høyeste punkt på denne delen av turen, og i svinnende dagslys, og nå med annenføreren ved rattet, bærer det ned mot Dombås for å komme ned i Gudbrandsdalen, for der å ta fatt på de flatere strekkene inn mot Oslo. Første del av turen gjort uten problemer, og det til og med tid til noen timers søvn før det bærer videre. Neste dag rolig, med ombordkjøring i Kiel-ferja som viktigste gjøremål. Deretter det avkobling og hvile mens ferja bruker kvelden og natta på de 80 milene ned til Tyskland. Først neste morgen det landkjøring igjen, før turen for alvor går videre. Men før det bærer ut på de tyske autostradaene, det tollklarering i Kiel. Tollklareringen foregår med tysk grundighet, men også med tysk sans for effektiv systematikk, så den går rutinemessig og greit unna, uten sommel og unødige språkproblemer. Lasten plombert av norske tollmyndigheter for gjennomfart til Italia. Det vil si at den klareres med såkalte TIR-papirer, og dette forenkler tollsjekken i land som bare passeres. Og så ut av havneområdet og ut av byen. Ut på tysk autobahn i gråvær rundt null, med flate snøbare marker forbi og forbi langs veikanten i seig og ustanselig monotoni. Nå langturen huskende og skakende i gang, med Milano som endemål, milevis og døgnvis framme i uvissheten. Men mangt kommer før Milano, og noe av det første mat og hvilepause på Stillhorn, et av de utallige rastestedene som plassert systematisk langs tyske autostradaer. De langtransportsjåførenes faste stoppesteder, hvor de i tillegg til å kjøpe mat og diesel, også kan treffe kolleger fra mange land. Ja, vi skal til Milano denne turen. Men du skal jo sikkert ned over til Boulogne, Langtraverne blitt en internasjonal gjeng. Uvanlig det heller ikke at norske sjåfører treffer sammen og drøfter vær, føre og andre ting av felles interesse, for eksempel i Rasthaus Stillhorn i Nord-Tyskland. Du får sikkert fint føre nedover til Boulogne. Det blir mildvær og høytrykk over kontinentet, ja. Det mye tåke. Men det mye tåke sikkert. Vi blir plaget med det lenge. Men det jo denne tiden her som kanskje den verste av likevel, når det gjelder tåke.
Men så igjen videre, for det dette alt egentlig dreier seg om, å legge mil bak seg i et mest mulig sammenhengende flyt, oppover, nedover, framover, framover. Da blir radioen en god adspreder i ensformigheten. Aldri vanskelig å skaffe nok og sterk musikk i Tyskland. Og unna går det, bare avbrutt av korte avkjøringspauser når naturen krever det, eller når det skal skiftes om på kjøring og hvile i sidesete eller på en av køyene bak seten. Etter hvert forsvinner dagslyset, og hele verden forvandles til stadig skiftende rekker av lys fra andre biler som også haster av gårde, mot og fra. Det viser seg at farten har vært såpass bra at det lar seg gjøre å stanse helt noen timer for å sove på et egnet avkjøringssted. Det blir ikke skikkelig hvile av den halve ristende søvnen en kan få på køya mens bilen er i fart, selv ikke på relativt jevne tyske motorveier. Nei, vi holder her ute ganske bra. Jeg tror vi tar oss en liten pust i bakken. Vi har da god tid fremover nå. Ja. Da ligger jeg bare. Bare snu deg på siden igjen, Roar. Jeg tar med en liten blind her. Mange klokker, men. Tidlig neste morgen er det på'n igjen. I dag skal resten av det ensformige Tyskland gjøres unna. Da kan det passe å snakke litt med Gunnar Stokke, mens bilen ruller og milene flyr. Blir det ikke kjedelig med slik kjøring? Det blir nok kjedelig, ja, i lengden. Det er jo nesten det samme som går igjen til stadighet. Hjemme i Norge har vi jo da mye større variasjon i kosten akkurat der. Vanskelig å holde seg våken. Nei, det går som regel bra, ja. Hvor lange skift kjører dere? Ja, vi har benyttet 3,5 og 4 timer. Det er i grunnen det lengste vi kjører. Ja, giring. Hvor mye giring blir det på sånn autobahn? Ja, akkurat her nede ved Frankfurt så har vi jo de kasebakene. Da er det jo nesten bare giring. Det er jo slike stigninger som vi ikke kan sammenligne med hjemme i Norge i hvert fall. Så det er hardere stigninger faktisk også her? Ja, og over lengre strekninger. Hvor mange gir har du forover på denne bilen? Ja, med tospeeden så regner vi 10 gir fremover. Det er jo veldig kjekt å ha et lite mellomgir på hvert eneste. Har du bruk for nesten alle sammen på en sånn tur? Ja da, vi bruker samtlige gir, ja. Nå har de jo, mens vi sitter her og prater, begynt å snø nok så kraftig. Ja, det har gjort det. Hvordan er det med sånne vær- og føreforskjeller
Blir det store forskjeller underveis på en sånn lang tur? Ja, på en sånn lang tur så kan det gå fra den ene ytterligere til den andre, ja. Men har dere da stadig med nok utstyr til å ta enhver eventualitet? Det har vi. Når dere sitter slik og kjører, og bare har veien og farten å passe på, blir det til at man da sitter og løser verdensproblemene, eller hva tenker man på? Nei, akkurat løse noen verdensproblemer gjør man ikke. Man tenker jo selvfølgelig fremover da, på vær og føre og hva som kan eventuelt komme til å skje. Og så er det en del passeringsproblemer da. Være fremme i rett tid, og at ene skal klaffe. Og... Så det blir mest detaljer fremover på ruta som arbeider i hodet? Det er det som arbeider mest i hodet, ja. Detaljerne fremover. Men der må vi vel si at sånn langtransport er en helt annen form for kjøring enn vanlig lastebiltransport. Dere har jo alle disse papirene, alle disse grensepasseringene. Byr det på problemer, det? Vi som har den fordelen å kjøre på TIR, så byr det ikke på store problemer, nei. Da kjører dere plombert gjennom Holstein, altså. Akkurat. Men vi må jo stille oss i køen, selvfølgelig, og vente til det blir vår tur, så det tar jo alltid tid med en klarering. Hender dere at dere må vente så lenge på klarering at dere for eksempel mister en ferje? Det hender også, ja. Vi har jo fergetiden å holde oss til, da, og da vet vi noe sånn noenlunde kjøretiden, og da må vi holde oss etter det, og blir vi forsinket på tollklarering, så kan vi miste opp til 2 døgn. Så det kan bety tapte penger, altså? Det betyr tapte penger, ja. Tiden, den spiller alltid en stor rolle for oss. Det må gå så kontinuerlig som mulig. Hvis det skjer noe med bilen underveis, er dere da nødt til å ha hjelp, eller kan dere klare små reparasjoner selv? Det elektriske anlegget da, og et par viftreimer og diesler og slike ting, det kan vi fikse selv. Og eventuelt punkteringer og skifting av hjul og sånn, det makter vi selv, men blir det større ting så må vi nok oppsøke et verksted. Det sies at ingen langtransportsjåfør som har holdt på i traden en tid, har unngått å kjøre av veien. Hvordan er det med deg? Det har hendt det også, ja. Det har jo vært mange årsaker til det, selvfølgelig, men som regel er det jo i vinterhalvåret da, med glatt føre og slik at vi har vært en tur ute i geografien. Men som regel har det gått bra. Det blir ikke slik at man sitter og er engstelig og tenker på det at her kan det gå galt? Nei, med glatt føre som regel så vokser man med oppgaven, og det viser jo en større forsiktighet selvfølgelig. Og avpasser av farten etter det føre som er. Når dere kjører så mye rundt omkring nede i Europa, blir dere godt kjent, eller blir det bare veien dere kjenner? Ja, det er mest veien vi kjenner, for de forskjellige byer hvor vi losser og laster, det går som regel unna på 2-3 timer, så er vi ute av byen igjen, og da blir det hverken tid til sightseeing eller noen ting. Så det blir best stedkjent da, etter veien. Hvor mange reisedager kan det bli gjennomsnitt i løpet av et år? Jaha, det blir nok så mange, ja. Vi kan jo regne med sikkert ca. 300 reisedager. Hvordan passer det med privatliv og familieliv? Det passer svært dårlig, ja. Langsomt og uhyre ensformig går en ny dag mot slutt. Om den ikke har vært en nøyaktig kopi av gårdagen, har den i hvert fall vært temmelig lik. Kjøring, noen små stopp, litt mat, og så videre. Kort sagt, langtransport slik den arter seg for tusenvis av sjåfører verden over, dag ut og dag inn. Og det er kanskje noe å tenke på for hissige bilturister som banner over trailerne når de ligger i veien noen sekunder her og der. Langtransportsjåførene er egentlig så smidige og hensynsfulle de kan i trafikken. Det tar bare noen tid å manøvrere 20-30 tonn, slik at små privatbiler kan smette uhindret forbi, uavladelig under alle slags forhold.
Og så et langt hopp videre i løypa. Vår langtransport befinner seg nå i den lille tyske grensebyen Mittenwald, dit den kom sent siste kveld. Sjåførene fant ut at de hadde såpass tid før grensepasseringen til Østerrike at de kunne spandere på seg å overnatte i et gjestgiveri for å få skikkelig sengesøvn og anledning til et noe mer omfattende morgentoalett enn det er mulig å gjøre ellers. Men igjen er det tidlig på farten, for nå er det meningen å kjøre fram til Milano i ett strekk hvis alt går etter planen. Været har forandret seg totalt igjen. Veien har klatret en god del oppover, og det er blitt full vinter. Grensepasseringen ut av Tyskland går greit, papirene er i orden, og tollere og grensevakter informerer villig om føre og stigninger. Sjåførene prøver en ny vei denne gangen, og får vite at det kommer til å bli bratt lenger fremme. Så inn i Østerrike og nok en grensestasjon. Snøværet fortsetter, og da er det like greit å legge på kjettinger igjen, mens bilen allikevel står. Heller ikke østerrikerne somler unødig med grensesjekkingen. TIR-papirene gjør det lett å klarere, og så kan turen rett gjennom Østerrike videre mot Italia starte. Og stigninger blir det ganske riktig som antydet. På lavgir krabber vi oppover og framover i et vinterlandskap som minner ikke så lite om Norge. Det eneste forskjellige måtte da være at stigningene og de tilsvarende nedkjøringene faktisk viste seg å være vel så dramatiske som hjemme. Dette gir seg blant annet utslag i at det forskjellige steder, som i dette bratthenget, er laget avkjøringslommer for biler som ikke makter oppbremsingen foran krappe svinger. Flere små landsbyer passeres også underveis, og det er i hvert fall en slags avveksling. Ellers går gjerne motor- og hovedveiene utenom de store byene nede på kontinentet.
videre igjen, stadig videre, nå over lange, flate strekninger, før det igjen begynner å stige mot Brennerpasset og grensen mellom Østerrike og Italia. Og så på nytt oppover, i seige drag og på smale, svingete veier. Her må det presisjonskjøring til for å komme uhindret fram, men disse veiene er under storstilt utbygging. Betongfundamentene for en gigantisk motorvei henger allerede oppe i dalsiden og lover andre forhold om noen år. Ikke alle har gardert seg like godt mot føreomslagene. En tysk langtransport har store problemer, men sliter seg videre etter å ha kjøpt salt en gros i nærmeste landhandel. Vår trailer har kjettinger, og våre sjåfører kan passere med et lite overbærende smil lengst inne i ansiktet. Tungt er det nå, og langsomt går det, men videre bærer det stadig, og her og der er i hvert fall utsikten upåklagelig dramatisk. Og så endelig siste grensepassering. Ut av Østerrike går alt greit, men inn i Italia kommer vi ikke uten både forsinkelser og problemer. Ja, til og med fjernsynet får så mange vanskeligheter at det rett og slett ikke eksisterer bilder fra grenseklareringen inn i Italia. Riktignok skal tollplombene nå brytes og lasten kontrolleres, men mange langtransportsjåfører beklaget seg høylytt over byråkratiet og det dårlige tempoet ved italienske grensestasjoner. For dem betyr det irritasjon, uvisshet og ofte tapte penger. Men omsider er alle hinder passert, og siste strekket ned og inn mot Milano kan begynne. Igjen blir det kveld, og de siste motorveimilene går unna nesten automatisk. Ja, så automatisk at tankene fritt kan beskjeftige seg med helt andre ting. Kanskje tenker en på siste rastested, med larmen og jukeboksen, og møte der med alle de andre sjåførene fra mange land, som prater, spiser, spiller kort og slapper av underveis. Eller kanskje går tankene et øyeblikk til en kollisjon som skapte forsinkelser og andre småproblemer, men som en gudskjelov selv ikke var innblandet i denne gang. Så har det vært noen timers nattlig hvile igjen, før innkjøringen til selve Milano tar til, slik at den er på plass så snart alle klareringsinstanser åpner sine kontorer. En siste kjempesving inn, og målet er nesten nådd. Nå skal vi gjennom den endelige tollkontroll på en slags kjempemessig samlestasjon for lastebiler og trailere. En hel liten deputasjon kommer og åpner, ser, noterer og godkjenner. TIR-systemet har gjort sin misjon,
Mottakerlandet har fått varene og behørig registrert dem. Og så endelig kan vi si at målet er nådd. Lasten skal leveres til et stort italiensk ostekonsern, og der står nå vår semitrailer fra Trondheim etter å ha tilbakelagt 280 mil per ferje og egne hjul. Og her slipper sjåførene all avlasting. Menn i hvite frakker overtar med lasteapparat, slik at våre 2 langtravere kan ta en fortjent røyk i sola, eller skrive kort hjem om at alt er i orden og har gått bra. Imens spaserer osten omsider over i italiensk varetekt og er framme. Forresten, en ting står ennå igjen. Varen må smakskontrolleres. Både den norske salgsrepresentanten, selvfølgelig en av transportørene, og endelig den italienske lukt- og smakseksperten kan fastslå at jo, kvaliteten er i orden etter langturen. Da er det bare å kjøre i hus, mens vi tar en avsluttende prat med våre 2 sjåfører etter denne lange turen. Ja, nå er vi jo kommet til bestemmelsesstedet. Og Gunnar Stokke, hvordan har denne turen vært nedover? Jo, det er jo alltid hyggelig å komme til veis ende, og jeg vil nok si at om enn det har vært en lang tur, så har det gått ganske programmessig. En del uvær har vi hatt, spesielt da over fjellovergangene, men det gikk bra likevel. Hva med selve veiene nedover i Europa? Nei, jeg vil jo si det at når vi er hjemme så snakker vi jo bestandig så mye om Domås og fjellovergangen over Dovre. Men det vil jeg jo si at det blir jo faktisk ingenting i det forholdet vi har vært ute i nå. Med snø og is og ganske sterke stigninger, om jeg så skal si det. Hva gjør dere nå? Nå har jo folk her overtatt. Dere har fri. Blir det La Dolce Vita i Milano, Stokke? Nei, det blir det ikke tid til. Vi har opplasting i Frankfurt på mandag. I dag har vi jo lørdag ettermiddag, så vi har ganske bra tid på den strekken der opp. Og vi skal ta det med ro og hvile oss og være i god tid fremme i Frankfurt allikevel. Hva vil det si å hvile oss? Det er jo noen mil å kjøre. Ja, men vi stopper jo underveis da. Vi har jo 2 gode køyer, så vi kan slappe av litt og spise litt godt og hele tatt ta det litt med ro noen timer. Så dere regner med at det blir nær sagt en søndagstur oppover til Frankfurt igjen? Det kan vi si, ja. Vi kjører jo tom dit opp og vil gå mye raskere nå i stigningene enn det gikk på nedoverturen i hvert fall. Roar Pedersen, skal man da si at, som en avslutning, at denne turen har vært nær sagt en ganske normal tur? Ja, det vil jeg si, for vi kan jo si det at vi har litt trøbbel på den italienske grensen, men ellers så har det gått etter programmet.